Den norske fregatten seiler i neste uke mot Syria. Du kjente det på kroppen, da, at nå skal vi faktisk et sted der det er kjemiske våpen. De aller fleste har en liksom iboende frykt for å dø av noe giftig. Det er klart det er en litt spent situasjon, altså. For alle skjønner at driter vi oss ut her, så blir de ille, altså. Så det er snakk om uhyre giftige stoffer. De har ingen farge, ingen lukt, så du er på mange måter litt sånn sjanseløs.